Det er vel du som er Mario og jeg som er Luigi, sånn du utsender seg. Du synes det også? Jeg synes det, ass. Halla! Halla, David! God damn! Nydelig! Nå har du en av hver. Du var jo finalist i fjor også. Stemmer. Vi har med oss lærling Garsten i dag. Han har vært med i 2,5 uke allerede. Og skal være med i 2,5 år, så det blir grisebra. I dag skal vi starte med å bytte et dusjgarantir. Så nå skal jeg bare ringe opp til kunden, og så stikke opp og bytte. Så det blir ekstra punch den sist? Ja. Det skjer ting? Ja, det er helt, helt konge. I dag skal vi bytte et dusjbatteri og garnityret. Så det ser litt skjæbe ut nå, men om en halvtime sitt, så er det mye bedre. Da kan vi bare sette i gang, Arse. Måten Severin pusher meg på til å bli en rørligger, er jo det at han faktisk tør å få meg til å gjøre ting. Da. Det har vært ting jeg har vært usikker på. Han sier sånn, gjør det her, så sier jeg sånn, er det ikke best hvis du gjør det? Og sier han, nei, du gjør det, du klarer det. Det motiverer meg og gjør sånn at jeg blir en bedre rørligger. Yes, finito. Da er det videre til opphusing, Arse. Fem hyggelige presenteres av Oras. Bærum eller Oslo? Ja, vi er i Oslo nå, og det er helt nydelig her, men jeg er jo bærumsgutt, og borte bra med en hjemmevest. Sortimo eller Vyrt? Altså, Sortimo og bra. Vyrt er meget bra. De har utrolig god kundeservice. Jeg liker det. Så vi har også en skrutrykker her. Jeg har nok så mange følgere på TikTok. Jeg er nok så aktiv der. Nest mest sette videoen var av denne skrutrykkeren, som har noen nydelige bits og med skralle. Den var det veldig mange som likte, fikk mange views, så ja, Vyrt er tingen. Rørsystemet Sanipex eller rørsystemet Rot? Sanipex igjen, kundeservice, veldig viktig. Sanipex er definitivt det beste for meg. Sykling eller tennis? Sykling drev med veldig lenge, tennis dritgøy, litt ny på det, litt rusten, så jeg taper ofte, men sykling, der vinner jeg ofte, så da blir det sykling. Sagen eller Majorstuen? Ja, vi er jo på Sagen nå, skal videre til Majorstuen. Sagen er bra, Majorstuen best. Vi stikker. Yes, nei, men nå skal vi starte å trekke litt rør, så da bare sett vi i gang. Bare takk også. Nice. Det blir dritbra. Da er vi ferdig. Men Severin? Yes. Andre år på rad. Mm. Folket stemmer deg fram. Kunder, TikTok-entusiaster og så videre. Hvor stort er det for deg nå? Ja, det er kjempestort. Ass. Det viser jo engasjement fra kunder og bekjente. Og det er jo alltid kult å vise, eller å se at de bryr seg om det du holder på med, og det du bryr deg om. Så det er kult. Ass. Det er de som får meg frem. Jeg gjør ikke så mye. Jeg gjør bare arbeidet mitt, og så er det de som får meg frem. Så det er bra.